Da er det egentlig bare å ønske velkommen til en ny uke. Jeg startet uka med å ha vært ute og sprunget en tur, og så kommer jeg tilbake, og nå har jeg fått en pakke. Jeg tenkte at jeg skulle åpne den, for jeg vet nemlig hva det er. Oppi her så har jeg nå fått fra Hyperace. Her har jeg fått, her er en massasjepistol. Det er samme gjengen som har Normatec-leggene, som jeg har vist dere tidligere, som jeg er en stor fan av, og som jeg bruker mye. Massasjepistol. Oh my god. Det var vondt nå. Ok, den er sånn den funker. Her har vi en roller, men som vibrerer for å massere beina på. Fancy? Fancy? Alt er fancy, og alt er på bluetooth da. Og så har vi en massasjeball som vibrerer. Og her har vi da boksen. Den ene som jeg skal da reisekassa. Og så har vi en sånn greie her. Et magebelte som går på varme. Som varmer magen og som er med å restituere magerygg. Så det her er da ukas boksåpning og restitusjonen skal tas til et nytt nivå her nå. Så det er alt. Det er starten på uka, og da er det egentlig bare å henge med, for det er en uke som er skal skje litt tvert. Så da er det bare å sette i gang, og så skal jeg begynne å restituere, sånn at jeg forhåpentligvis skal begynne å skire inn i vinter. Tror du vi bør gjøre noe da? Du må gjøre noe. Hæ? Her må det gjøres. Det må tas grep. Det må det. Planen, vi skal ta noen nye bilder for Hufs nå, så planen er jo at derfor er spart. Nå er det, skal det bare tynnes ut en del. Lengden er jo egentlig sånn som vi tar, men det må klippes litt fasong, for nå er jo fasongen til kort hår. Ikke til langt, og det ser dere jo. Så det skal bli deilig å få bort få det bort fra øynene, for nå ser ikke jeg noe. Når jeg sitter og kjører bil litt, nå sitter jeg sånn her. Sånn. Det er ikke noe med meg selv. Da har vi begynt jobben her, Ola. Nå skal det signeres gaveska. Så det er jobben nå. Og hva synes dere om håret? Tatt en liten stuss. Fått litt, jeg har fortsatt langt hår, men det skal være langt, for det skal nå tas noen bilder som vi skal ta enten uka her eller neste uke. Starten neste uke, tror jeg det blir. Men det kjentes ganske mye bedre ut da. Det ser litt bedre ut, gjør ikke det? Fornøyd for det? Ja. Har jeg lyst til å si at Nikke var strående. Ja, litt hår ser du. Det er litt det. Så, nå skal vi signere ferdig her. Og så vet jeg hva mer som skjer. Sånn går det. Hvordan har du pyntet i dag? Ja. Ja. Ola har tatt på seg den fineste joggebuksa jeg har noen gang sett, som han har arvet meg. Både min genser og min bukse, ikke? Ja. Du la det jo igjen når du flyttet, så. Ja, det kan jo være tenkt på det, synes jeg ikke var så fint. Nei, men det er ikke derfor jeg har det på meg, eller? Neida. Hadde ikke på meg fått det var fint, jeg har jo på snekkere, vet du. Snekkere, du. Snekker Anton. Snekker Anton. Ny dag. Nå skal vi ha vi litt forskjellig på plan. Så jeg tror vi skal starte med å gå inn på behandling, begge to. Yep. Så Ola skal få kjenne litt på når han har vondt i en rygg. Eller ikke vondt, men du er litt stiv. Ja. I en rygg. Så det er det som vi skal nå. Prøve å få mjuk av ting. Jeg skal på min faste behandling, og så tror jeg vi starter med det. Der filmer ikke vi, og så ses vi egentlig etterpå. For da skal vi jo innom Ola sitt nye studio. Se litt på det, og så skal vi jo på et sånt lite, hva heter det, atleri? Nei, atelier. Atelier? Ja. Ja. Så det skal vi på neste. Så det er dagens plan, så nå tror jeg vi stikker inn på behandling. Og så ses vi straks, så det heter BRB. Ja. Yeah. Nå er vi på nye studio. Ja. Her er, her skal det skje. Ok, vil du vise oss litt kjapt her? Ja. Vi skal jo tross alt ha en, du skal ha en, jeg skal ha en sånn studio tour. På YouTube. Ja. Ola har jo for så vidt begynt YouTube-kanal her, så link under.
Nei, i hvert fall da, det alltid, nå jo alt under konstruksjonen igjen da. Ja, alt til på å bygges da, pappa Ola har jo bygd alt. Så her har vi liksom satt opp et kjøkken. Ja. Så det jo ikke noe mer fancy enn det egentlig. Nei, det må vi ta litt senere, tror jeg. Inne her, i den boksen her, som jeg og pappa har bygget, er studioet, altså lydstudioet som vi har bygd. Mhm. Mm, i hjørnet her, så blir det litt sånn her, så skal vi få rullet ut en dekke ordentlig, så blir det sånn kunst... ting. Vi kan gjøre litt det vi vil, og være litt, ja, så vi slipper å være så forsiktig med gulv og alt sånt. Ok. Og så, her blir det liksom en sånn teppe utover, og så blir det kontorpulta. Så det går an å sitte og redigere film, og ta, redigere foto, og gjøre litt sånn, ja, hvis man skal lage presentasjon og sånn da. Mhm. Her er vel også under konstruksjon av Philip. Det blir en svær fotovegg. Fotovegg. Og så er det her det som da blir, skal bli møterom da. Møterom? Ja. Ja. Det er vel egentlig det, tror jeg. Så drømmer vi om en basketballkurv oppå her. Basketballkurv oppå der. Ja, hva synes du? Jeg synes det er veldig fint, må jeg si. Jeg synes den sofaen her er toppen av lykke. Ja, det snekker sofaen. Nei, jeg synes det er skikkelig fint faktisk. Jeg har jo fått vært så heldig for at jeg har vært inn på studioet ditt. Mm. Det som er inn der. Men det er jo ikke mye å vente med å se. Det er en kjommin her har gjort det helt ferdig. Ja. Men det er stort og fint, så her blir det jo å ta mye bilder av, vet jeg jo, kjenner jeg oss rett. Her kan jo hende at vi skal ha noen møter da. Ja, kan hende. Klær på media, vet du, har jo fått deg lokale. Yes. Vloggen tas til nye høyder. Hver eneste dag. Og det viktigste nå er jo å huske på at Ola sin YouTube-kanal går innenfor Klæbo Media. Yes, det gjør det. Nei, så det er fint. Så nå tror jeg vi skal se på litt kunst, det tror jeg. Mm-hmm. Tror ikke jeg? Ja. Skal du være med du også? Yep. Ok. Let's go. Snekeren blir med. Da er det kunst neste. Vi har flyttet oss. Det, jeg må si at akkurat nå så ble studioet ditt litt sånn... Det ble ikke like fett når du kom hit og fikk se din utstilling. Nei, det ble ikke. Så nå er vi jo her da på utstilling. Ståle sine maleri og veggmaleri. Her er det jo alt mulig rart. Det er jo her kunne man jo holde på å leke seg en dag, men vi har jo ett bilde hjem. Og jeg kan jo love her og nå at jeg kommer til å ha mer enn ett bilde hjem. Det er jeg helt sikker på. Men nå er det, har vi vært og sett på hva som er her. Og det er mye bra. Veldig mye bra. Så her er det egentlig bare å la lommeboka bestemme. Det er egentlig sånn det må være. For alle de som vil se altså alle bildene, eller mye av bildene, de legges jo ut på Ståle sin Instagram, så den kan vi jo legge bioen under i linken. Så da kan vi linke til hans profil, så kan dere få se på det som jeg liker. Så eneste som måtte var kaldt her, men ellers er vi strålende happy. Men jeg har jo det bildet der. Hjørnet der, der har jeg lyst på. Og så har jeg lyst på det bildet som er... Den kaninen. Kaninen der. The rabbit. Så jeg tenker at dere må bare inn og se på flere videoer. Ja. Vi trenger litt mer inntekt da. Vi trenger mer views. Det tror jeg er eneste løsningen her. Ja. Men nei, det var synssykt ro og utstilling. Så jeg tror da ses vi litt senere. Ja. Det er jo regnet dyreparken, vet du? Ja. Ja, kjørt ned. Åja, der ser du to elger på øret her. Står 5 meter fra meg. Det er bare å krysse fingrene for at det går bra. Og så rundt neste hjørne. Ja, der ser du 4 rådyr. Og så går du 10 meter ned. Ja, der ser du 2 til, ja. Så... Får bare håpe jeg kjøper elgene på halvøk, da. Det hadde ikke vært noe stås å svære ut, dæven. Thank you.
klokkeren hitre med ja, troppe elgene en gang. Ingen rådyr. Ett ekorn. I svingen inn på stadion på runde 2 kommer jo hele andefamilien, vet du, kryssende over veien. Da er det bare å gjøre sånn. Stå gjennom det og få ikke treffe noen. Herregud. Så... Men det jeg liker da, det er jo at ingen andre som er Granåsen. Ingen av... Altså, trener ikke folk? Det er jo det som er det store spørsmålet. Klokka er... Ja, hva er igjen? 8:30? 10:30. 8:30. Ikke skjøtt en kjeft engang. Folk må ta seg sammen. Eller, nei, ikke gjør det. Fortsett å trene sent, ikke trene. Nei, ja. Kjem man ikke, da kommer første lusløper. Og ferdig. Nei da, det har vært en for deg. Har det vært en, ja. Sånn sett var. Ja, det regnet egentlig med at han har vært her, da. Kjem siste mann, ja. Så nå ferdig. Yes. Oh my god. Look at this delicioso food. Det blir deilig det også. Ja, det blir det. Åh, se på det her da. Hva er det her? Det er jo litt. Med hånden? Blåskjell, hummer, sjøkreps, reker. Det er en krabbe her en plass også. Her er krabba. Jeg teller litt. Vil du si ha det til vloggen, Brille? Duka her. Ola fikk, han har stukket på skjekampen. Han måtte ta et nytt klipp for jeg glemte å sette på blitz. Men, så vi må avslutte uka. Ja. Vil du si noe? Ha det, ja. Ha det? Ok, ha det. Ha det for mamma og pappa og bestemor og meg. Så... Nå skal vi spise deilig lørdagsmat. Nami, nami, nami.